Så det begynner å bli en liten stund siden jeg har startet med YouTube. Så i det løpet av den tiden her så har jeg laget ekstremt mange videoer. Jeg har lagt ekstremt masse tid inn i det her, og jeg har suttet som en gal og redigert videoer. Så det jeg skal ta og gjøre i videoen her er å reagere på mine gamle videoer og se gjennom denne prosessen fra min første video og til min siste. Selvfølgelig skal det ikke skje noe hver enkelt, men jeg har plukket ut en del enkelte videoer som jeg skal ta og reagere på, se hvordan de er, og så skal jeg en liten oppsummering av slutten av videoen. Så vi tar bare og kjører på. Jeg skal ta og vise dere min første video som jeg lå ut på Nordavind-kanal, så da bare tar vi og kjører i gang. Og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dagens video skal vi spille... Det første jeg hører her er at jeg er ganske kjedelig stemmen. Jeg er liksom, hallo folkens, velkommen tilbake til min kanal. Det her er Nordavind, i dag skal vi ta... Ok, og så plutselig så interrupter jeg med at jeg må skru ned volumet. Ok, det er sånne ting jeg må gjøre før opptak, før det må jeg sjekke opp det først. Nå snakker jeg litt om hverdagen, det går helt fint, helt normal commentary, vi tar bare og spoler litt frem og ser litt mer på hva som skjer. Ok, så er jeg nede i gruva her nå. Åh, dæven, jeg begynner å gjespe. På første videoen min så begynner jeg å gjespe. Det gir veldig, veldig dårlig førsteinntrykk i alle fall på videoen at jeg begynner å gjespe. Det er ikke bra. Og det her var første videoen min. Wow, virkelig. Wow, det er sjokkerende, Fredrik. Det er sjokkerende. At jeg virkelig låter videoen her. Ok, og så tatt jeg ned lavaen da. Nei. Og så masse voiceflaks. I stemmen. Å herregud, det var masse voiceflaks. Bare av den lille biten der. Nå er vi klare, ok. Ok, så jeg spiller jo The Walls, og det er jo egentlig ganske kjent game mode. Jeg skal egentlig ta for å spille mer av The Walls etter hvert på kanalen som kommer nå. Men der, dette ned i veggen. Skal vi se her nå, når det er helt still, og i midten så er det ting her nå. Så er det diamant R. Diamant R. Og så er det noen fientillag her, så vi kan ta... Ingen fientillag, prøve å være litt profesjonelle språket her også. Ødelegge der, så selvfølgelig jeg på å ødelegge for meg selv. Og den kiste der da. Den kiste. Ja. Yes. Jeg liker at jeg egentlig er ganske engasjert i det, eller hva som skjer. Men det er liksom sånn, åh yes, åh, herregud, shit, det er kiste der. Åh, diamanter, R, shit. Nå sitter vi litt i det. Damn, der jo. Nå sitter vi saksa. Nei, det gjør vi ikke, vi gjør det ikke. Vi er fremragende. Hva fikk vi? Fremragende, jeg er ganske nervøs altså. Jeg er ganske nervøs. Nei. Kjær, bare at jeg skadde et halvt hjerte, så ble jeg helt... Oh shit, oh nei, herregud, Jesus, det her går ikke bra. Det her går ikke bra. Og det er en bak her, ok. Hva gjør vi? Hvilken ration? Ok, hva gjør du, Fredrik? Hva gjør du? Vi tar dem. Kom igjen. Jeg prøver å ta en av den her nå. Han ser ut som ikke glad til meg. Kom igjen. Det er med 2 mot 1. Vi tar dem. Jeg er skikkelig engasjert, altså. Kom igjen da. Kom igjen da. En og død. Andre. Dobbelkill. Kom igjen. Ja! 2. Jeg er superforsiktig og ekstremt nervøs i opptaket her. Det merker jeg. Jeg bare, åh shit, ja, yes, herregud. Yes, åh, så bra, tok dobbelkill. Åh, så artig. Men det er veldig artig å se på hvordan det var. Det er superartig. Så jeg tenker vi kan ta og hoppe over til en ny video. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag... Hei, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind. Yes, jeg hører riktig om at det er noe trøbbel her, så vi skal gå... Veldig rønne. Hva sa han nå? Og i dag så skal vi spille Trouble... Vi skal spille Trouble i Mandel. Yes, jeg hører riktig om at det er noe trøbbel her, så vi skal... Jeg hører rykter om at det er noe trøbbel her. Hvorfor har jeg lagt ut det her på YouTube? Hvorfor kan jeg så si sånt? Hjertelig velkommen tilbake til Trouble in Mindmill. Vet du, jeg hører at det er noe trøbbel her. Hvem er det som sier noe sånt? Åh, hvorfor har jeg lagt ut videoen her? Det her er så cringe. Jeg bare så skipte videoen her, så sletten, eller bare så fjerne for alltid. Åh, herregud, det her er så cringe. Jeg spoler fremover, jeg skal vi se om jeg gjør noe annet dumt, eller... Åh, herregud, det var cringe. Er det noe trøbbel der? Uff, ok, vi kjører på. Og da gå med en sånn detektivstikk som du får utdelt. Ok, så jeg holder på å forklare litt denne her nå. Da får du sånn detektivstikk, og så må du gå med zombien. Så min teori, det er egentlig dem som er lengst unna traitor-tristeren, altså den der. Ok, så nå forklarer jeg litt strategier, eller ting på det, eller jeg forklarer litt hva jeg tenker på. Han tror kanskje han er en traitor. I teori, og så forklarer jeg hva detektiv er, som også ser på facecammet, så sitter jeg ikke i ro. Jeg er veldig, veldig glad i ikke sitte i ro, for jeg bruker alltid å sitte sånn her sånn, det har ikke veldig mange av dere merket. Jeg tror kanskje han er en traitor. Ok, skal vi se, nå mistenker han er en traitor. Kom igjen, ta litt Nemel G der, ha litt for resens. Kom igjen, og ta den ut. Og han var faktisk traitor. Ja, han var faktisk traitor. Ja, han var faktisk traitor. Se her nå, han var traitor han. Ja, han var traitor. Skal vi prøve i alle fall å drepe oss? Så sitter jeg ikke i ro. Åh, det er hva jeg sitter sånn her, så det er bare gynger frem og tilbake. Det tror jeg faktisk at... Men han var min, han AFK er det som var... Han som var detektiven. Det tror jeg stemmer helt riktig. Og det er en traitor igjen. Gjør jeg. Siden nå vet jeg at han dør her. Hvis han... The Gangaman. Ok. Kjem hit. Det er sikkert han som er traitoren. Det er det sikkert, siden han er på følt med nå. Han kom 18 måneder i sted. Vi hadde fått helt riktig om han. Så... Vi skal nå prøve... Kom igjen nå, vinner jeg nå? Jeg er ganske sikker på at han er... Hæ? Var han innocent? Åh, han var innocent. Han var ikke traitor. Da mistet jeg karma. Og der var sikkert han som var traitor. Nå mistet jeg jo masse karma på grunn av det der. Ah, kan du drive med han da? Ok, han her er jeg veldig sikker på er traitor. Han må ha vært traitor siden det er bare dere to som er igjen, Fredrik. Folk? Jeg tror kanskje siden han der er litt sånn aggressiv. Du tror han er litt aggressiv, ja? Det ser du da sikkert på han. Han er sikkert ganske totalt siden han er traitor. Og du er innocenten. Og vi får se nå. Men det jeg synes var litt smart er at han bare kom til oss og drepp. Men han var... Ja, vi vant faktisk. Det var han som var traitor. Det var det. Vi vant 20 karma. Ok, så det er ikke så veldig spennende gameplay. Jeg er ganske sånn sliten og bare, ok, greit. Så hadde her en detektiv, sitter frem og tilbake. Og en detektiv, da har du liksom en sånn stikk, en sånn pinne, og så kan du klikke på en zombie, for du får dør og sånn. Og det er liksom ikke, det er ikke sånn energisk her på, det er ikke liksom, det er ikke artig, det er bare... Jeg bare sitter og bare kommenterer for hva jeg gjør egentlig, og det er ikke noe spennende i stemmen. Det er bare sånn kjedelig gameplay, og snakker litt langsomt og varsomt, og tar egentlig alt sammen med ro. Men vi ser på en ny video. Velkommen tilbake til mitt Nordavind, og i dag... Åh, herregud, jeg husker videoen her så godt. Dette tror jeg er starten av... Starten av 9-ende, tror jeg. Her ser jo helt katastrofalt ut. Dette er faktisk en video som ble ganske stor. Dette tror jeg faktisk er en av de første videoene av Bedwars som ble lagt ut, etter at jeg og Elias spilte Bedwars-spillet sammen. Den tror jeg var solo. Jeg spilte den igjen, ja. Jeg spilte den igjen på den der. Og den der er egentlig ganske ny. En liten her, og så skal vi lage en knuppel. En knuppel. Knuppel heter det, heter ikke stikk lenger, den heter knuppel. Nei, for når det er premium så heter den knuppel, men når det ikke er premium så heter den stikk. Sånn, og så skal vi lage mat. Og så kjøper vi oss mat, og så hva gjør du nå, Fredrik? Du skal sikkert kjøpe blocks, og så skal du sikkert gå over til en annen øy. Skal du gjøre det, eller? Og så skal vi da prøve å komme oss over. Prøv å komme oss over. Ok, så her bygger vi i alle fall over. Der er jeg midt da, der skjønner jeg en fyr. Oi, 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 jeg tar fra en knuppel. Og så skyter han. Åh, det går daskepinnet om daskepinnet ut. Nei, seriøst. Det der, akkurat i den her, så hadde ikke daskepinnet funnet på noe. Daskepinnet var ingenting da. Vi hadde ikke funnet opp navnet. Vi hadde ikke liksom tenkt over hva denne pinnen egentlig gjorde. Bare at det annet enn var knockback. Det var egentlig bare en helt tilfeldig at det var... Jeg tror det var en video, det kunne være artig å finne en video, men jeg tror ikke den er på min kanal, jeg tror det er på Vegard eller Mathias kanal, hvor jeg eller en eller annen person sier bare dask, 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 og bare bruk daskepinn og bare ok, det her er daskepinner her. Ok, så da kaller vi den her daskepinner, så blir det daskepinner. Da har vi egentlig alt vi trenger, da kan vi bare hoppe tilbake, hopp, skjul og hei. Og så må vi komme oss over uten å dø. Så den videoen her, for dem av dere som også har lyst til å bli YouTuber, så er det jo egentlig veldig mye tips å ta herifra også, for å se litt på hvordan jeg er nå som person, eller som en underholder, og hvordan jeg var før, sånn som det der. Jeg sitter basically, og jeg er ganske sånn kjedelig sammen, og bare, ok, da tar vi han, skal vi se, nå skal vi kjøpe oss med blocks, for at vi skal gå over. Jeg er liksom ikke, jeg er ikke sånn entusiastisk, jeg bare snakker, jeg bare har en kjedelig kommentary. Her er det en Sofia, selvfølgelig, det er søvn der. Jeg elsker en søvn der fortsatt en dag i dag. Ok, hva gjør jeg nå? Sånn der. Plasserer jeg til en sub, eller kan vente jeg på? Jeg prøver å ta han ut, skal vi se. Nesten alle slengene er der da. Og der er, hvilken base er det? Blå base? Nei, det er kanskje ikke blå base. Jeg er ikke sikker på hvilken base der er, men skal vi se, vi skal i hvert fall prøve å gå inn der, det var sikkert blå. Halla brorsan. Halla brorsan, jeg liker at jeg sa halla brorsan, det synes jeg er ganske kult at jeg fortsatt sa der. Ok, vi skal gå litt lenger ut. Dette jeg sa der. Ok, så jeg prøver å gå inn, vi har en, altså jeg tenkte ikke å bruke den her hele tatt, det var utrolig dumt, nå waste jeg den topp 64 bronze på det her, og det gikk ikke så veldig bra. Jeg kunne ha spilt mye mer strategisk, men jeg tror at det her har jeg det heller mye mer artigere enn å tenke så veldig på det her. Så det her er en av mine første vlogs som jeg lå ut på kanalen. Det her var da en sommersamling sammen med Nordic Screens i 2014, så jeg er veldig, veldig spent på å se hvordan det her går, for at det er superlenge siden jeg har sett denne videoen her. Jeg husker selvfølgelig at jeg var på en sommersamling her, og da var jeg egentlig, da kjente jeg Mathias og Vegard så veldig godt. Det var faktisk første gangen jeg møtte dem. Jeg husker jeg møtte Vegard på Bjørnvallentorget. Jeg satt og ventet på Vegard der, og han var mye høyere enn meg, og nå er vi vel omtrent like høy, eller kanskje jeg er litt høyere. Og så møtte jeg Mathias også på Bjørnvallentorget den dagen. Det husker jeg er kjempegodt. Men vet du, jeg er spent på å se hvordan det her gikk. Jeg er spent. Yo, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag, så er fredag. Ja, selvfølgelig. Jeg skulle bort til en tante med, og da skulle jeg ikke blomster som den snille personen er. Selvfølgelig. Så jeg gleder meg veldig masse nå. Jeg prøvde å filme fra Trondheim. Åh, men jeg husker det her så godt. Jeg var så sliten av å gå opp en liten bakke. Kondisjonen var helt ræva. Jeg hadde sett her på jorden en liten bakke. Jeg på filmen selv og snakket, og det var så varmt. Og jeg var så sliten. Skal jeg gi inn til den jeg skal bo til? Tanta mi? Så snakkes vi i morgen. Ja, tante. Hun er tante til pappa, men vi kaller henne tante. Oi, herregud, nei! Oi, herre Jesus! Se Vegard! Se Tobias! What? De ser liten ut, de ser kjempeliten ut! Å, herregud! Hva skjer? Det er sånn. Jeg er med på bildet nå! De ser utrolig liten ut. Åh, der, vet du. Der kommer jeg. Nå skal jeg snakke veldig mye. Damn. Mathias, få se på deg. Mathias, what? Mathias, han ser som en 16 år, jo. What? Mathias er kjempeliten, jo. Herregud, guttene. Åh, jeg savner dere, gutta. Dæven, han. And I need you. Jeg blir helt drevet, vet du. Det er, åh. Take me back, sier jeg bare. Nå så jeg på å filme og si at det her, jeg skulle egentlig ha en intro, for jeg har ikke noe plan at jeg bruker bare å filme ting. Åh, herregud. Jeg ser jo rundt, jeg har jo rundt hodet her i videoen her, jeg. Jeg har sjanket meg og tatt av skikkelig mye siden videoen, altså. Ja, selvfølgelig var det mitt sånn her, da. Vegard kom alltid med noen sånne vitser bare, å nei, nå kom Nordavind her. I dag, for å få... Martin, å herregud, hvor liten han ser ut. Han ser kjempelutende. Der hadde vi satt til Vegard, han. Ja, du slipper jeg Nordavind der. Hei, hei. Tonje ser annerledes ut. Elias ser helt lik ut. Elias har ikke forandret seg noe. Elias ser helt samme ut. Han har ikke forandret seg noe, han. På 2 år. Herregud, da. Jeg husker der at Elias faktisk kan låse seg opp på armene mine. Gjorde han faktisk her på mistene. Å dæven, jeg var svær lærer, jeg var kraftig. Å herregud, nei, ikke fokusere på det her, ikke fokusere på det. Det var legendarisk. Det her var seriøst en ganske sånn dårlig vlogg, altså. Det her var superdårlig underholdning, uff. Oi, sjekker han da. Sjekker jeg kvalitmuffing her på flekse muskler og greier. Nei, det er artig, det er artig. Ja, det husker jeg. Koser oss veldig også, jeg gjør det. Jeg koser meg alltid når jeg er i Oslo, spesielt når jeg er på Nydalen. I et liv hvor ingen andre har overlevd før. Oi, Vegard, oi. Er det en mann som heter Nordavind? Oi. For å si det sånn. Her var Nordavind og Midtkapp Prinsess ganske inn. Dette er Carplace. Han har 10.000 abonnenter. Se, Elias, han er en superflink person. Han som veldig energisk, og bare han er så flink til å bruke kroppsspråket, og han kan virkelig det her, vet du. Elias er en fantastisk herlig person, og en utrolig underholder. Han er flink, altså. Han er en fantastisk humorsans, altså. Han har det også. Her var selvfølgelig Chris, og her var jo selvfølgelig absolutt alle sammen til, og der var så Alexander Rydal faktisk her opp, det var ganske artig. Da var lagt det ikke. Det er masse spørsmål her, vet du. Jeg stiller første spørsmål da. Har alle sammen kommet på med lagnavn? Og vi heter Double Unicorn Step Team, altså forkortning til dust. Det er et utrolig bra navn. Herregud, dette var Russland, ja. Og her skulle vi ta og gjette logoen til folk. Og det var faktisk ganske spennende. Det var ganske interessant. Med musikk og... Nei, vi koste oss kjempemasse der også. Vi gjorde det. Når alt sammen nytter og samlet. Jeg gleder meg utrolig masse til vi skal ha en sånn samling som det her igjen. Jeg savner virkelig gjengen her utrolig masse. Selvfølgelig, det her var min første vlogg, jeg er ganske nervøs, jeg var ikke vant med å gå ut og hjelpe å filme meg selv, for jeg er egentlig en person, eller var egentlig en person som ikke var sånn, jeg visste meg ikke så veldig mye selv da, egentlig, jeg var liksom bare en normal, standard person, og syntes at det å hjelpe å filme seg selv, ta bilder av seg selv, det er så kleint. Og så jeg hadde jo selvfølgelig veldig dårlig selvtillit her også. Jeg har selvfølgelig dårlig selvtillit i dag, litt hardt at jeg hjelper å filme inn en video, men det er bare noe jeg har blitt vant til. Det er noe jeg har blitt vant med etter hvert, og jeg er fortsatt ikke 100% komfortabel med å gå rundt her på filmen selv. Det går selvfølgelig helt greit, men ja, det er ikke sånn helt sånn på topp 100 ennå. Men det kommer seg så fort jeg begynner å bli mer kjent til det. Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til... Å yes, vet du, her har vi en GTA-video, det synes jeg er kjempeartig. Jeg digger GTA-videoer. Spesielt når jeg har laget dem, for jeg synes det er superspennende og superartig å se på GTA-videoer. Det som jeg liker så godt med GTA er at, altså i hvert fall når jeg har spilt inn dem, er at jeg har ikke gjort noe sånn custom race, jeg har vist ut mysterier, sånne ting som er ganske spennende å se på. Jeg er ikke helt sikker på hva som skjedde i videoen her, skal vi se. Ok, så vi skal i alle fall til en gruve, jeg husker det her, vet du. Vi skal selvfølgelig, det hadde vært så utrolig masse skriv om denne hemmelige Easter-gruva i GTA 5, og jeg hadde så lyst til å sjekke ut på hva det her var, for det hadde selvfølgelig kommet oppdateringer og hele pakka, men vet du, nå er jeg skikkelig spent på å se hva som skjer, altså. Jeg måtte jo ta helikopter og noe som var bare rett bak fjellet. Ok, hva skal jeg gjøre nå? Jeg tror ikke det går an å knuse. Jeg er ikke sikker om det går an å knuse den, tror jeg er ekspert. This property is closed to the public. Jeg kan i hvert fall ikke komme... Jeg er fortsatt ganske sånn kjedelig språk, jeg er ikke sånn veldig sånn energisk og bare... Jeg er bare sånn... bare... Skal vi se eksperten her nå, skal vi se... Bam! Og det er eksperten. Der. Jeg husker det at det var supervanskelig for meg å finne en online-server som folk ikke var i gruva her, for det var seriøst folk i gruva her hele tiden når det her var liksom det som var trending da, det som var på topp. Jeg er inni gruva her, det er sånn problemet. Jeg kan skyte, jeg har ammunisjon, ok, tilfelle hvis det skal være et eller annet. Og jeg hadde faktisk ikke vært gjennom i gruva heller, jeg tror ikke jeg hadde skjedd noen videoer heller, jeg har sett bare at det var liksom en gruva, at det var en vei inn, og jeg var veldig spent på å se om jeg virkelig fant noe i en gruva her. Jeg er litt usikker på om jeg gjorde det faktisk også, her splitter det seg, eller deler seg opp igjen, og faktisk, det har splittet seg opp flere ganger, det er såpass, ok, men er det noe spennende her, det husker ikke jeg. Og så hopper jeg over til en video som er kanskje en av de første videoene som jeg spilte inn sammen med en multiguru. Så vi starter den her nå. Og det er en ting jeg merker på nå, se på håret mitt. Herre Jesus, hvorfor i alle dager har jeg håret mitt rett opp sånn her? Hvorfor har jeg håret mitt rett opp sånn her? Hvorfor har jeg det? Det ser helt forferdelig ut. Altså, jeg er garantert sikker på, har jeg kommet sånn der på for eksempel Tusenfryd, så har jeg kunnet tatt absolutt alle karusellene. For det der håret der, det er jo seriøst, det er jo et meter lengre der, så jeg har jo kommet inn på absolutt alt da. Jeg har jo nesten vært kanskje Nordic Screens mann, bare på grunn av det håret der. Det der ser forferdelig ut, og herregud, og liksom... det ser ut som at det er liksom et skjegg som er opp her, bare at det er feil vei, eller feil, det satt en feil plass. Det sattes egentlig her, ikke på der. Det ser seriøst helt forferdelig ut. Det er ille hvor forferdelig det her ser ut. Så siden at jeg ikke kjent Martin eller Muntegur så veldig godt, så var jeg veldig sjenert. Jeg var veldig sånn, ok, jeg tar gullet. Nei, jeg har ikke bue, men jeg skal gjøre det. Det var liksom sånn, ja, nei, svar. Det var ikke like mer sånn oppfølgingsspørsmål. Det var liksom sånn, ja, gjør du det? Ja, jeg gjør det. Det var liksom, sånn det enkelte spørsmålet egentlig. Nei, så klarte han å slå meg ut. Jeg skal ikke forrette henne, det var det han ville. Åh, der var han heldig. Der var han sikkert skikkelig heldig, vet du. Herregud. Åh, jeg er så sjenert, vet du. Ok, skal vi se. Skal prøve å ta han. Hvis jeg bare får ødelagt den her nå. Nei, ok, nå blokker jeg min. Ok, de gjør det. Så det er ganske sånn klein stillhet, ganske klein stemning egentlig mellom oss, siden vi er ikke så veldig godt kjent med hverandre, og da blir ikke det så veldig bra. Det blir ikke det, selvfølgelig, så er det her noe jeg kan bli bedre på. Så det her er den nyeste videoen som har kommet ut på min kanal. Det er den her verdens minste hus i Minecraft, og da skal jeg se hvordan jeg oppfører meg og reagerer i huset i den videoen her. Ok, så Minecraft, det er kjent for å være et utrolig kreativt og moro spill. Allerede her så er jeg veldig nervisk. Jeg er sånn, alright, hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal om Minecraft. Det er jo et selvfølgelig superpopulært spill, og i dag så skal jeg vise dere Minecraft minste hus. Veldig mange ønsker å ha et kjempefint hus i Minecraft. Selvfølgelig, hvem ønsker ikke å få ting til å skje? Jeg er veldig energisk her, og jeg er ikke sånn helt stille og bare sitter og ser på snakke. Men jeg er ganske sånn, ja, vet du, i dag skal jeg ta og vise deg det her som er Minecraft minste hus. Så vet du, vi tar bare og kjører på. Så veldig mange har sikkert sett den videoen allerede, og har ikke gjort det, så bør du ta og gjøre det. Det er faktisk en superinteressant video. Fra en Minecraft-blokk så kan du få et kjempe bestort hus, bare når du går inn i det lille huset. Ok, men gjennom denne prosessen her, så har jeg gått gjennom fra min første video, helt til min nyeste video, og jeg har gått gjennom fra Bedwars video til game modes og vlog, og GTA video til annet spill også. Så vet du, jeg har forandret meg veldig masse på absolutt alle mulige måter. Fra å være en ganske kjedelig person som begynner sånn, hallo folkens, hjertelig velkommen, til dårlige vitser, til klein stillhet, til å være nervøs blant folk, til å ha et fantastisk dårlig hår som stikker rett opp, som jeg blir kjempehøy med. Så jeg vet du, jeg er egentlig sjokkert. Dette synes jeg var egentlig veldig artig å filme inn og reagere og se denne prosessen på hvordan jeg har forandret meg bare i løpet av et år eller to. Kanskje det gir deg veldig mye inspirasjon til å bli med YouTube, kanskje det gir deg litt sånne hint og tips på hvordan det er å oppføre seg foran et kamera, hvordan det er å underholde andre. Det får du sikkert ta og vurdere selv. Så jeg må si tusen takk for å se på videoen her. Jeg håper virkelig du fant den underholdende. Så det har vært veldig kult om du kan klikke en tommel opp, terne og kommentere, terne og abonner, og så får du følge med på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruk navnet skjer på skjermen akkurat nå, og linker finner du i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre. Ha bra.